Ja, bruser til, og det er bra skudd fra Emil Kornvik som går like utenfor. Dødballer Haugen, selvfølgelig noe Brann kan skape på. Dette er mye bedre. Her kommer Markus Haaland, nå kan du 1-1 nesten. Holm, en piruett. Får du avsluttet, og nå er Holm. Gjør ikke det, men ikke langt unna. Det skal vel være frispark til Brann. Straffe. Ja, straffe selvfølgelig. Keeperen har sol i øynene. De redder straffe mot Bodø-Glimt, tror jeg. Og den setter Emil Kornvik og gir Brann 1-0. Ja, og det kommer en periode. La oss høre det. Ja, men de har blitt presset litt denne perioden. Men sterkt av Noah Holm, som fremprovoserer det straffesparket. Godt satt av Emil Kornvik. Utespillerne her kommer Slavia. Meget stor mulighet, og det er 1-1. En klasse passning, en klasse avslutning. Kort corner. Eikrem går i press. Eikrem rammer, og så der kommer en til, ja. Der kommer en til for tjekkerne, og det er 2-1.